Et par intéressant nom här. Bland annat Torrey Bowie då som vant amerikanska mästerskapet 100 meter. Ska pröva sig på 200 meter här. Sanya Richard Ross har gått ner från 400 till 200 och står här ute I ban 9. Hon löp 22:94 när hon dukket upp på 200 meter I Lausanne på väldigt väldigt kort varsel. Löp 4 gånger 100 meter för ett amerikanskt lag här igår. Där vant de. Och så har vi Jessica Ennis Hill som ställer upp sin tredje övelse för helgen. Hon är I längde och löp 110 meter häck igår. Har detta som en generalpröve I förkant av VM I sjukamp. Ja, hon satte årsbästa I längde med 6:37 då hon blev nummer 7 I en övelse som Sarah Proctor från Storbritannien vant med ny brittisk rekord 6:98. Elaine Thompson 22:37 I år. Och så Candice McCrone som har den näst bästa tiden I världen I år med 22:08. Hun satte den når hun vant I Monaco en hundredel foran Daphne Skippers. Skippers løper 100 meter I kveld. Så Torrey Bowie har 22:23 I år. Det satte hun når hun vant Diamond League stand hjemme I New York. Så var det Camaria Brown som røker til semifinalen I det amerikanske mesterskapet. Hun har løpt 22:24 I år. Det litt om sprintnivå I USA. Tiffany Townsend 22:62 denne sesongen, og så hun måtte si takk for seg I semifinalen I Eugene under det amerikanske mesterskapet. Margaret Adoye fra Storbritannia har måttet ta VM-bronse på 4x400 meter for to år siden. 22:92 har hun på denne distansen. Bianca Williams har 23:05 fra Doha. Ja, flott at de nest beste nasjonale utøverne får plass I heatet. De blir straffet av med å ikke være god nok og får bane 1 og 2 som vanskelig bane på 200 meter. Det blir litt for skarp sving. Favoritt Candice McCrone og kanskje Torrey Bowie. Det blir spennende å se på tidene til et par av disse jentene som Ennis Hill og Richard Ross som stiller I andre en annen øvelse nå enn de best I. Jeg tror Candice McCrone får tøff kamp av Torrey Bowie. Torrey Bowie har 22:23 som årsbeste, men den satt I minus 2,8. Så ganske sterk motvind I New York. Det med liggestemne der. Bowie I bane 5 åpner sterkt. Brown I banen innenfor går veldig bra. Det gjør også Candice McCrone I banen utenfor. Men det Elaine Thompson fra Jamaica som kommer aller først ut på oppløp. Og hun drar sannelig ifra alle sammen og vinner dette Elaine Thompson. Bare 22:37 før I år og 22:10 her I lett motvind. Og klar seier. Ja, det var personrekord med 2700-deler. Den så jeg ikke komme, men sannelig føyk hun ut av svingen I en fart hun aldri har vært oppi før. Ja, det var om ikke en skrell, så ble vi I hvert fall litt overrasket. Stadionrekord også. Ikke overrasket over at Torrey Bowie følger tettest på. Litt skuft over tiden til Bowie, som bare blir 22:32. Vinner med 2200-deler her, Elaine Thompson. Som jamaikansk mester av året på 200 meter. Det jo bra det. Men tiden hun har løpt tidligere år har ikke vært spesielt bra. Sanya Richard Ross begynner med 6 på 22:87 settes årsbeste. Trolig energisk løp av Thompson da. Og står så godt. Det her litt den der jamaikanske måten å gjøre det på. Det løper så mye selv om du sprinter. Du må springe over distanse. Og det de har et solid løpsgrunnlag selv om de maksprintere på 100 og 200. Så hvor godt hun står distansen. Antydning til å stivne.
Slår stevnerekorden til Møllin 80. Det også greit å ta med seg. Forbedrer den med 1400 deler. Tori Bowie utklasser jo McRone, som VM-klar. Ja, det får litt rare utslag, det der amerikanske uttaket. I Jamaica har jo også hatt noe av det samme da. Men, noen blir sliten I denne perioden, har begynt å trene mye kanskje med tanke på VM. Mens andre fortsatt på formtoppen de bygde opp mot mesterskapet.